Oldie Martin sovnò stille i gol. Du kan si 26 å dø i livets vår. En stadukter ødela hele livet for han. Fortjener noen å komme til himmelen, så det har nådd dem all. Men jeg hater folk sier til meg det var best at han slapp. For jeg vet han har det bra selv om han kjemper hardt. Nå får jeg aldri se glimt i øynene på han. Han lærte seg aldri å prate, men Gud han skal vite hvor jeg savner han og den mann. Han Odde Mann måtte le på en institusjon. Han var hjerneskada, de sa han var en unormal person. Men hvem var mest normal av broren min og meg? Odde Mann var aldri fyllesyk, krangla aldri med noen, men gjorde et menneske for tre. Så jeg hater at folk sier til meg det var best at han slapp. Jeg vet han har det bra selv om han kjempa hardt. Får jeg aldri se glimt i øynene på han. Han lærte seg aldri å prate, men Gud han skal vite hvor jeg savner han og den mann. For jeg hater at folk sier til meg det var best at han slapp. Jeg vet han har det bra selv om han kjemper hardt. Så får jeg aldri se glimt i øynene på han. Han lærte seg aldri å prate, men finnes det en Gud oppi himmelen, er det best han tar vare på Odde Mann. Jeg savner han.